De fleste forbinder samisk kultur og levemåte med reindrift. Reindrifta er den næringsveien hvor man best har klart å bevare særpreget, språket og kulturen. Reindrifta er basert på nomadekultur. Reineierne følger dyrene på sine naturlige vandringer mellom vinter- og sommerbeitene. Reindrifta er svært arealkrevende. Reinen vandrer over store områder for å finne nok næring. Storsamfunnets behov for arealer i reindriftsområdene har derfor ofte ført til kollisjoner med reindriftsnæringa. Den største utfordringen jeg opplever for reindriften, det er hvordan vi skal verne om våre arealer, slik at våre etterkommere og neste generasjon reindriftsutøvere har sikret reinbeitearealer. Jeg opplever daglig nye behov og nye interesser som vil komme inn på disse arealene. De frarøver oss bit for bit vårt næringsgrunnlag. Tenker også mye på hvordan videreføre kulturarven som er så sterk i reindriftsnæringen. Reindriftsutøverne er de som kjenner naturen og vet hvordan man skal håndtere de utfordringene man opplever i naturen. Men hvordan vi skal klare å håndtere de utfordringene som er menneskeskapte, det gjør jeg mange tanker om. Samene er de eneste som etter norsk lov kan drive tamreindrift. Tamreindriften, som vi kjenner til i dag, oppstod tidlig på 1600-tallet. Hver enkelt reineier har sitt eget reinmerke. Dyrene merkes ved forskjellige kutt i ørene. Reindrifta har opplevd store forandringer de siste 30 årene. Før fulgte man reinen på ski eller til fots. I dag bruker man moderne og effektive hjelpemidler. Samene har gått fra nomadeliv til fast bosetting. Reindriftsnæringen i Norge er organisert i forskjellige beitedistrikter.